Hei, jeg heter Trond og kommer fra Skadebutikken. Her har jeg lagt fram fire døde fugler. Det er etterligning av døde fugler. Veldig effektivt. Da skremmer du fuglene, for de får et instinktivt farevarsko på når en artsfrende ligger død. Så her har du utvalget på due, kråke, måke og skjære. Og et lite stalltips på det. Skal du legge det på bakken, så er det mest effektivt å legge de med ryggen ned. Det kan brukes som en repellent i forhold til har du andre ting du skal bruke som skremmere, så kan du legge den under, for eksempel Scare 'em Hawk. Har du hauken oppe, så legger du den under, da blir den enda mer troverdig. Og så er det et hull på alle fuglene som du kan henge opp. Her har du en krok for eksempel, så her kan du henge den opp. I tre, og litt overalt. Her også har du høl som du kan bruke og ta tauet inn og henge opp. Så dette er veldig smart, ikke mye jobb og effektivt.